Hei, og velkommen til Litteraturhuset. Og velkommen til lesestund for dem små. Jeg skal lese et nytt eventyr for dere i dag. Og i dag har jeg valgt eventyret om Askeladden som kappåt med trollet. Det var en gang en bonde som hadde tre sønner. De het Per, Pål og Espen Askeladd. Bonden han var fattig. Han skyldte mye penger og hadde mye gjeld. Og han var gammel og skrøpelig, og de tre sønnene, de ville ikke hjelpe han å betale ned på gjelda. Men til gården til bonden så tilhørte en stor skog, og der ville faren at sønnene hans skulle hogge ved. Etter mye fram og tilbake og mye overtaling, så ble endelig sønnene med på å hogge i skogen. Og aller først så skulle den eldste ut og hogge. Langt om lenge fikk han endelig komme seg ut i skogen. Han gikk og gikk, helt han kom til en fin skjeggat gran som han kunne hogge i. Men etter å ha stått og hogget en stund, så kom det plutselig et digert troll bort til han. «Hogger du i skogen min, så dreper jeg deg», sa trollet. Da gutten hørte det, kastet han øksa og løp hjem så fort han klarte. Helt andpusten kom han hjem og fortalte om det som hadde skjedd. Men faren hans sa at han var en feiging. Aldri hadde trollet skremt han fra å hogge i skogen, den gangen da han var ung. Så dagen etter så måtte den andre sønnen legge i vei. Men det gikk ikke bedre med han enn det hadde gått med broren. Da han var kommet godt i gang med å hogge, så kom trollet på nytt. «Hogger du i skogen min, så dreper jeg deg», sa trollet. Gutten han torde nesten ikke se på trollet. Han kasta øksa og la i vei akkurat sånn som broren dagen før. Men da gutten kom hjem, så ble faren sint. Og han sa at aldri hadde trollet skremt han da han var ung. Tredje dagen så ville Askeladden gå i vei. «Ja, du ja», sa brødrene. «Som om du skulle klart det, du som aldri har vært utenfor stuedøra en gang.» Askeladden sa ikke noe mer til det. Han bare spurte om å få med seg matpakke, og det fikk han. Askeladden fikk en fersk, stor, hvit ost til å ha i ryggsekken. Og så la han i vei. Askeladden sto ute i skogen og hogga. Og etter en stund så kom trollet. «Hogger du i skogen min, så dreper jeg deg», sa trollet. Men Askeladden, han var kjapp. Han sprang bort i skogen og hentet ryggsekken sin. Han tok ut osten. Han holdt den opp i hånda si. Og så klemte han osten, sånn at ostesafta rant overalt. «Hvis du ikke er stille», skrek Askeladden, «så skal jeg klemme deg, akkurat som jeg klemmer vannet ut av denne hvite stenen.» «Å nei, kjære vene, spar meg», sa trollet. «Jeg kan hjelpe deg å hogge ved.» «Ja, hvis trollet hogget ved, da skulle Askeladden spare han.» Trollet var flink til å hogge, og etter en stund så lå det mange stabler med ved på gresset. Da det led mot kveld, så sa trollet, «Nå kan du bli med meg hjem. Det er nærmere til meg enn det er til deg.» Ja, det kunne Askeladden bli med på, så han ble med trollet hjem. Trollet bodde i stor hule langt inne i fjellet, og hula var full av gull og sølv. Og Askeladden trodde nesten ikke sine egne øyne når han så rikdommen som var i hula.
Så begynte trollet å fyre opp i peisen. Og trollet ba Askeladden om å gå etter vann til grøtgryta. Men der sto det bare to digre jernbøtter. Og dem var så tunge at Askeladden klarte ikke å rikke på dem. Pøh! Det er ikke verdt å dra med dem her fingerbøllene, sa Askeladden. Jeg går heller etter hele brønnen. Nei, kjære vene, sa trollet. Jeg kan ikke miste hele brønnen min. Det er bedre at du tenner i peisen, så skal jeg gå etter vann. Da trollet kom tilbake med vannet, så kokte de opp en diger gryte med grøt. Vil du som meg, sa Askeladden, så kan vi kappete. Ja, sa trollet. For hvis det var noe trollet kunne, så var det å spise. Så Askeladden og trollet dem satt seg til bords. Men Askeladden hadde lurt med seg ryggsekken sin. Han festa den foran på magen, for da kunne Askeladden øse mer grøt i ryggsekken enn det han spiste sjøl. Da ryggsekken var full, fant han fram kniven sin, og så rispa han et hull midt i ryggsekken. Trollet så på han, men han sa ingenting. Da Askeladden og trollet hadde spist ei stund, la trollet skjea fra seg. Nei, nå orker jeg ikke mere, sa trollet. Jo, nå får du spise, sa Askeladden. Jeg er ikke halvmett engang, jeg. Gjør du som meg, og skjær hull på magen. Da kan du spise så mye du bare vil. Men gjør det ikke forferdelig vondt, da? Spurte trollet. Ikke noe å snakke om. Bare prøv, sa Askeladden. Og så gjorde trollet som Askeladden sa. Og det gikk som det måtte, at trollet, han mista livet. Askeladden han tok med seg alt gullet og sølvet fra hula. Han dro hjem til faren sin, som nå endelig kunne betale alle pengene han skyldte. Og dermed så kunne de leve lykkelig i alle sine dager. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.